Sånn, da var vi kommet på togstasjonen i Lillehammer. Jeg har tatt en liten stopp her. Lillehammer har tog som både går mot Oslo lufthavn, så hovedflyplassen i Norge, og mot Oslo sentrum, mot Drammen. Og nordover så går togene mot til Trondheim, med forbindelse videre nordover. Så vi har god kommunikasjon både for å komme seg til og komme seg ifra Lillehammer. Da blir turen å gå videre mot Hafjell, og litt usikker på hvordan vei vi vil ta, men det får vi nå se etter hvert. Da sykler vi videre.